Hei, nå skal vi vise med et eksempel hvordan du sender inn skattemeldinger med næringsspesifikasjon. Iver har et enkeltpersonforetak og driver med undervisning. Han finner frem regnskapet for året som er gått. Brutto salgsinntekter er på 100 000 kroner. Han har kostnader til undervisningsmateriell på 3 000 kroner og kostnad til regnskapsfører på 15 000 kroner. Iver er innlogget i skattemeldingen. Han får beskjed om at han som næringsdrivende må sende inn en næringsspesifikasjon som en del av skattemeldingen sin. Han scroller ned til næringsspesifikasjonen som ligger under tema næring. Dersom han ikke finner næringsspesifikasjon i sin skattemelding, kan han skrive næring i søkefeltet øverst til høyre. Og legge til kortet pluss inntekter, kostnader, formue og gjeld fra næringsvirksomhet. Iver trykker på næringsspesifikasjonen. Først svarer Iver på noen spørsmål. Han svarer ja på at det var aktivitet i foretaket i inntektsåret. Deretter svarer han nei på om foretaket hadde eiendeler som var verdt minst 20 millioner kroner. Og han svarer også nei på om foretaket hadde ansatte på til sammen 20 årsverk eller flere. Deretter trykker han gå videre. Iver hadde mer enn 50 000 kroner i inntekt og svarer ja. Neste spørsmål gjelder hva foretaket hans hovedsakelig driver med. I nedtrekksmenyen velger han annen næring, og i beskrivelse av næringen skriver han undervisning. Han svarer videre nei på spørsmålet om foretaket har utbetalt lønn til ansatte. Foretaket hadde ikke varige og betydelige eiendeler som skal fradragsføres over flere år, og han svarer derfor nei på dette spørsmålet. Iver svarer også nei på spørsmål om virksomheten hadde egenproduserte eller innkjøpte varer for salg, eller beholdning av driftsmateriell ved inntektsårets slutt. Og trykker deretter på gå til næringsspesifikasjon. Det første kortet Iver ser inne i næringsspesifikasjonen er kortet for inntekter. Han trykker på legg til salgsinntekter. Foretaket har solgt avgiftsfrie undervisningstjenester for 100 000 kroner. Iver registrerer beløpet i feltet 3200, salgsinntekt og uttak, utenfor merverdiavgiftsloven. Nummeret henviser til kontoer som starter med 32 i regnskapet. Iver trykker deretter OK. Under temaet inntekt er det også mulig å legge til andre opplysninger. Iver lurer på hva det er og trykker på se hva du kan legge til. Foretaket hadde ikke andre inntekter, og han trykker derfor avbryt. Foretaket har hatt kostnader til regnskapsfører. Det vil han kreve fradrag for i næringsspesifikasjonen og velge legg til drifts- og produksjonskostnader. Han registrerer kostnaden på 15 000 i feltet 6700, regnskapstjenester, rådgivning med mer, og trykker deretter OK. Iver har også hatt kostnad til undervisningsmateriell med 3 000 kroner. Han legger inn nummeret på konto 7700 i søkefeltet oppe til høyre og får opp valget annen kostnad. Her henviser nummeret til kontoer som starter med 77 i regnskapet. Han kunne også valgt å søke med ord og for eksempel skrevet annen kostnad. Han legger inn 3000 og trykker OK. Nå ser han at kostnaden er registrert. Iver har nå fylt ut alle inntekter og kostnader som gjelder næringen, og ser at næringsinntekten er beregnet. Hans andel av næringsinntekter er foreslått med 100%. Han har ingen han skal dele inntekten med, og lar det stå. Personinntekten blir også automatisk fordelt med 100%. Iver kontrollerer oppsummeringen av næringsspesifikasjonen. Han ser at beløp vi overfører til skattemeldingen stemmer, og trykker tilbake til skattemeldingen. Under tema næring i skattemeldingen finner Iver igjen beløpene som automatisk er overført fra næringsspesifikasjonen. Han kontrollerer oppsummering og skatteberegning. Under oppsummeringen finner Iver valget «Jeg har sjekket, send inn». Skatteetaten kan ikke se at Iver har fylt ut skattemeldingen med næringsspesifikasjon før han sender den inn. Og han velger bekreft og send inn skattemeldingen. Iver får automatisk en kvittering som bekrefter at skattemeldingen er levert. Næringsspesifikasjonen ble automatisk sendt inn sammen med skattemeldingen. Dersom noe må endres senere, så kan skattemeldingen korrigeres og sendes inn på nytt.